Anton, jeg er så flink jente. Ja, det er bra. Takk, takk, takk. Takk, takk. Takk, takk. Jeg er så flink. Bra. Flink jente. Jeg er så flink. Nå så langt bort, ja. Så satt det faen meg en igjen, gutt. Yes! Ah, fy faen. Jaggu satt ikke det, gitt. Åh, den var ikke stor. I november. Yes! Ah! Jätta! Kvittering.
Yes. Det er noe rane til. Og det trekker bra. Skikkelig bra. Yes. Ja da. Det var bare vingestekt. Den var fin. Fin. Trykte bra også. Egentlig. Jada! Jeg har satt den i hvert fall. Det ble enda godt. Jada! Det var igjen. Det var deilig. Åh.
Oi, oi. Pen voksen årene. Yes, det var godt. Are you kidding me? Yeah. Yeah. Sit. Var du flink altså? Var du flink jente? Ja. Bra. Ta noen bomber på den altså. Det ikke gærent. Det ikke gærent strand. Det godt fornøyd med. Der da. Stå. Stå. Ja. Ja da! Ja gud faen så fikk en! Amazing Grace! Åh, så deilig! Åh, fantastisk! Ja da! Arbeidet er ordene sammen med hanen i dag. Det er deilig. Åh. Det er godt når det klaffer litt. Oi, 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 så deilig.
En hane der. Hei, hane der.